100 meter igjen til start. Der er vi i gang med dagens sjette løp, VPM5. Det er nummer 1 Solberg Victory mot nummer 3 Vincent Wade. Mellom de er det nummer 2 Simi Glide. I den første svingen så er det nummer 3 Vincent B, som har bakstaden med en Salt Valley Image. Utvendig for disse så er det da nummer 2 Simi Glide. Ute i sporene henger nummer 6 Ågård Stig, som også er innom galoppen. Der fremme så er det fortsatt nummer 3 Vincent B. Hans Christian Holm har bakstaden med en Salt Valley Victory. Så er det nummer 2 Simi Glide som har gått ut et spor. Tredje innvendig finner vi da på nummer 10 Born Delight. Første fem, det går etter 20 i underkant, med nummer 3 Vincent Bate tar nummer 1 Salt Valley Image i rygg. Utvendig nummer 2 Simi Glide. Tredje innvendig på nummer 10 Born Delight. Landet utvendig Pire Davidia L. Bak den igjen 7 Phantom Rose. Nummer 3, Vincent V. Hans Christian Holm i teten har en Salt Valley Victory bak seg. Bak den igjen er det nummer 10 Born Delight. Vi kommer opp mot de første 1000 med nummer 3, Vincent V. Hans Christian Holm i teten. Har nummer 1 Salt Valley Image bak seg. Bak den igjen med 10 Born Delight. Utvendig for disse drar ansporet gjør nummer 2 Simi Glide. Partplakken setter også 7 Phantom Rules for med seg nummer 12 Einstein Brolein. Tredje utvendig finner vi da på nummer 11 Island Way. Fjerde innvendig finner vi på nummer 5 Uno Medo. Der fremme er det fortsatt 3 Vincent Bayes i teten. Har en Salt Valley Image i rygg. Utvendig for den nummer 2 Simi Glide. Enda lenger ut nummer 7 Phantom Rules som har med seg nummer 4 Davidia L. Som sitter litt stengt i det der 500 igjen til mål. Nummer 3, Vincent V, har en Salt Valley Image i rygg. Utvendig er det på nummer 2 Simi Glide, enda lenger ut på nummer 7 Phantom Rules. Der sitter 4 Davidia L bom fast. Lenger ut i banen kommer nummer 12 Einstein Broline. Den har med seg nummer 5 unummeret. Enda lenger ut er det på nummer 11 Island Way. Det er oppløpet til syne. 3 Vincent V, Hans Christian Holm har en Salt Valley Image i rygg. Utvendig på den igjen så er det nummer 2 Simi Glide. Lenger ut i banen kommer 7 Phantom Rules. Enda lenger ut nummer 12 Einstein Broline. Men det blir nummer 3 Vincent V, Hans Christian Holm. Og hvem som ble nummer 2 og 3? Ja, det får måletommeren avgjøre.